Vri hånda, vri! Gitra med, gitra med, ta med ro! Bra! Etterpå. Offside. Offside, Oma! Fett,
spillerne! Offside igjen. Sånne igangsettinger liker vi. Kort og greit. Ikke sorry, bare prøv å ta den igjen. Glimrende, Hanna. Bra tempo! Det er bra, Malin! Kom igjen, Fels! Bra, Silje! Du løper! Det ble en bra passning. Selv om jeg ikke så. Det var nok meningen. Helt ordentlig, Katrine. Flott! Trekk hjem igjen. Det er militæren. Den er vår! Emma, lenger opp. Sitter det! Og Tuva! Kom igjen, Tuva! Se han da! Emma, ikke opp, Emma! Sett fart!
Hold på, sa dem også! Bra, Katrine! Ja. Den er vår, den er vår! Tipper deg med, bra, Julie! Kom igjen! Kom igjen nå! Start! Nå må du være med, Anna! Patricio! Ida! Thank you.